Velkommen til første episode av podcasten. Jeg heter Orte og jobber i Learnlink, og med meg så har jeg Emma. Ja, hei, jeg heter Emma. Jeg bor også i Learnlink og studerer psykologi i tillegg til det. Kan snart kalle meg miljøterapeut. Ah, stas. Veldig stas. Og med oss så har vi medgrunnleggeren av Learnlink i dag, Tellef. Velkommen til deg. Takk skal du ha. Så gøy. Vi har jo veldig mange ganger havnet på en diskusjon om frafall, så jeg vet at dette er noe du er opptatt av og brenner for å på en måte løse opp i. Så hvorfor det? Nei, frafallsproblematikken er jo egentlig grunnen til at vi endte opp med å starte Learnlink. Jeg studerte pedagogikk på universitetet, og i forbindelse med det så jobbet jeg på en barneskole, hvor jeg så liksom first hand hvor mange elever som havnet utenfor det som skjedde i klasserommet, og ofte ble tatt ut og liksom fortalt, eller fikk et stempel på oss da, med at du er ikke like god som alle andre, og derfor så skal du ut av klasserommet, og så bare baller problemene på seg. Og jeg tenkte at dette kan ikke bare være et problem på min skole, så jeg dykket litt ned i statistikken og fant ut at dette er jo et kjempeproblem. Altså, rundt 25% av elever fullfører ikke videregående skole. Det er jo, for det første er det jo sinnssykt dyrt, men det er jo bare megatrist, og det er alt for mange. Og som et resultat så bestemte vi oss for å bruke de ressursene vi hadde, som var engasjerte studenter, koble de med elever som trenger hjelp, og så følge opp den prosessen, sånn at de elevene opplevde mestringsfølelse og motivasjon, og hadde et godt utgangspunkt for å gå løs på andre utfordringer man møter på som menneske. Men kan ikke du fortelle litt om hvorfor folk faller fra da? Dette er jo noe dere har snakket litt med foreldre om. Kanskje du kan fortelle litt om frafall? Altså, statistikken, den burde vel egentlig være ganske syk? Det går jo heldigvis i riktig retning, men det går jo ikke så fort. Per dags dato så er det 22% som ikke fullfører videregående skole. For å sette det litt i perspektiv, så er det like mange elever som faller fra videregående hvert år som det bor i Voss. Det er jo, for det meste så er det jo, det er, ja, du blir litt overrasket når du tenker over det, men det der er jo bare sinnssykt trist for de elevene det gjelder. Det å starte på videregående er på en måte en av de første testene du får i livet. Vi er alle sammen enige om at man på en måte at det er lurt at alle fullfører videregående, og det er en av de første testene vi gir folk, men så er det så mange, 22% av befolkningen, som ikke klarer den testen, og det skaper så mye problemer for oss. Og det har man også anerkjent i årets perspektivmelding fra Finansdepartementet, hvor vi ser på liksom de største utfordringene landet vårt står over. Så peker man på at dette med frafall er en av de største utfordringene vi har, og vi må løse det, og spesielt med den situasjonen vi har vært i det siste året, der skolehverdagen til mange elever har blitt veldig annerledes, og mange har mistet det tilbudet som de vanligvis har på skolen. Men du sier at du har snakket med en del familier, også spesielt det siste året. Hvordan har det vært å ikke være på skolen og ha en så kaotisk skolehverdag? Jeg tror det har vært turbulent. Det er i hvert fall de beskjedene vi har fått da, fra de fleste. Det er jo mange foreldre som har blitt, de har på en måte blitt ansatt som lærer for barna sine. Og mange foreldre har jo da både måttet sjonglere det å ha sin egen jobb, det å ha barna der, og noen er jo også ute fysisk på jobb, og så sitter barna hjemme. Så det har vært vanskelig. Og så har det jo også vært vanskelig for lærerne, som måtte sette seg inn en ny læreplan med koding som pensum, som i tillegg da skulle hjelpe alle disse elevene, og som da også måtte lære seg å undervise de på nett. Og så var det jo heldigvis sånn at nedstengningen i første gang, den varte jo varte en stund, men ikke så lenge. Men det har ikke betydd at problemet ga seg, fordi har du snufset i år, så kom du ikke på skolen, og det betyr at halvparten av klasserommet har sittet hjemme, og halvparten har vært i klasserommet, og lærer å sjonglere det. Det har jo vært, det har vært en utfordring. Men vi ser jo heldigvis at det er noen gladmeldinger. Det er jo noen elever der ute som har fått ro til å sitte for seg selv og fordype seg i ting. Elever som kanskje vanligvis synes det er mye støy i klasserommet, som har fått fred til å jobbe med sine ting og gjort det bedre. Og så er det veldig mange foreldre som også er i en situasjon hvor de
hvor de har brukt mer tid sammen med barna sine, oppdager problemer som de ikke var klar over. Når barna er på skolen, så er det ganske langt unna, så kommer du på en foreldresamtale, og så får du beskjed om at det går egentlig ganske bra, fordi det går veldig bra i forhold til resten av klassen, men det betyr ikke at alt er i orden. Og det gjør at mange har kontaktet oss med problemstillinger som de nå enda har blitt klar over, da, og gjort at vi kan ta tak i det, før det liksom blir for alvorlig. Mm. Man tenker jo på frafall. Jeg vet at mange foreldre tenker på frafall. Det kommer liksom på videregående. Det er da man må sørge for at barna dine følger med og så videre. Men når starter det egentlig frafall? Det er ikke noe fasit, men det er jo veldig sjelden at det dukker opp den dagen du tråkker inn på din nye videregående skole. At det, oi, plutselig var det noe nytt, og så ble det et problem på en måte. Men ofte så ser vi jo at de elevene som faller fra på videregående skole har fått et problem som startet gjerne allerede på barneskolen, som ikke man har klart å ta tak i der. Og det er man jo heldigvis mer og mer klar over, men ikke rukket å gjøre så mye med allerede. Det er satt inn en del tiltak på å hjelpe elever i grunnskolen, sånn at at vi catcher det når de faktisk faller ut av det som skjer i klasserommet. Ja. Men dessverre så er det ikke alle som får med seg det. Da. Mm. Og hvilke tiltak er det? Det er forskjellige tiltak. Dette vil man gjøre litt forskjellig. Det er litt opp til hver enkelt skole og hver enkelt kommune, ja, hvordan man løser dette. Men for eksempel Gamlebyen i Oslo, et sted hvor man har veldig høyt frafall på videregående skole, så har man satt fokus på hvor man går inn tidlig på barneskolen. Der så man at man hadde veldig mange spesialpedagogtimer, ekstra timer på ungdom og videregående skole. Men så fant man ut at shit, disse problemene må vi ta tak i på barneskolen. Der vil vi trenge å bruke mange færre timer. Da. Mm. Ja, det er kult da. Men det som er litt problematisk er jo at skolesystemet generelt, som du nevner her, da, alt er situasjonsavhengig. Det kommer an på læreren, det kommer an på skolen du går på, hvilken by, hvilken bydel, hva enn. Da. Så er det noen sånne nasjonale tiltak man gjør for frafall? Det har jo vært mange tiltak, sånn det siste nå da. Nå har det satt av 250 millioner for å hjelpe til med læringstapet som har vært, ja, under korona. Det som personlig jeg synes er utfordringen der, er jo at det går ganske sakte, tar ganske lang tid. Nå har det jo vært mye midler underveis også som vi har søkt på, og det virker som det tar lang tid før det faktisk kommer til endebrukeren. Da. Det er ganske lange og tunge prosesser, så frafallet er på vei ned, det er på vei i riktig retning. Men spør du meg, så synes jeg det går for sakte. Ja, ikke sant. Tror du det kan ha en motvirkende effekt da? Altså det turbulente året vi har hatt nå, på de tiltakene som er satt inn, men som tar ganske lang tid? Ja, altså, det er veldig vanskelig for meg å skulle pinpointe noe der, men det vi i hvert fall vet, og som det virker som regjeringen også er enig i, er jo at det har vært et læringstap. Vi vet fra de foreldrene som har kontaktet oss at det er mange barn som har havnet i en spesiell situasjon. De har jo da både sittet hjemme og prøvd å motivere seg selv til å drive med lekser, og så i tillegg har de mistet den oppfølging som de vanligvis får på skolen. Veldig mye av oppfølgingen som allerede er på skolen som er kjempegod, handler jo om, der er det vanskelig å ikke få til meteren, da, for å si det sånn. Så det er mange som har mistet et veldig godt tilbud de vanligvis har, og det ser vi jo både av de som kontakter oss, og også de tiltakene som er satt inn. Mm. Men du sier jo samtidig at det er noen som faktisk har hatt litt godt av å ha hjemmeskole, og funnet ut at det her passer jo mye bedre for meg enn å sitte i et klasserom med 27 andre barn og få 1,5 minutter av læreren sin tid. Tror du vi kan se noe mer av det fremover, eller har vi lært noe av det? Jeg håper jo da at vi kan skape læringsarenaer for de elevene også som trenger et mer rolig sted. Det vi i Learnic er opptatt er jo tilrettelagt undervisning for elever, og for noen elever så er det å finne et hull og hjelpe til å dekke det, eller å for eksempel bygge motivasjon der hvor det ikke er det, og selvtillit. Mens for andre elever så går det jo kanskje an på å skape en arena hvor man får sitte i fred og jobbe. Klasserommet er veldig økonomisk, men det gjør jo at det for eksempel kan være mye bråk der. Og også det at for noen så er det jo det å rekke opp hånden digitalt
er ikke kanskje så skummelt som å rekke opp hånden i klasserommet. Du kan sende en chat til læreren når du lurer på noe, fremfor å måtte liksom blottlegge deg selv foran hele klassen. Og det er jo det vi ser at mange lærere også har vært flinke på da, i situasjonen som er nå. Bruke de mulighetene som er i undervisning på nett til det fulle og det hele, sånn at du faktisk kan utnytte det at du kan følge opp en elev, da, mens de flinkeste elevene sitter for seg selv og jobber, så kan du jobbe med de som sliter, for eksempel. Vi snakket med noen jenter fra Tønsberg, ungdomsskolen, og de sa at mange av lærerne har blitt veldig kreative i år. Altså de som virkelig bare har, altså noen lærere som har blomstret, ikke sant? Fordi det, man kan bruke alle verktøy, det som regel da. Og det var noen jenter som hadde lært seg ordklasser med Minecraft. Så de hadde bygget egne univers samtidig som de lærte seg ordklasser, og det følte jeg var sånn. Helt fantastisk av den læreren. Veldig gøy. Ja, det er jo, tror jeg, viktig å påpeke at når vi sitter her og prater om frafall, som er en veldig kjip ting, så ja. Er det ikke kritikk av lærere som i det året som har vært virkelig har stått på. Altså. Og det ser vi også. Vi fikk 2500 lærere inn på plattformen vår. Hva blir det av den 10. mars? Og det var villstyrke fra klokken 8 om morgenen til klokken 1 på natten, altså, hvor de satt og forberedte seg til neste dag. Ja. Det er ikke tvil om at læreren har stått i en veldig vanskelig jobb, altså vanskelig å lage et opplegg som passer for alle. Ja. Som du sier, så er det noen som kanskje synes det er kjempedeilig å rekke opp en hånd digitalt, men jeg selv merker jo at jeg kvier meg for å gjøre det i forelesninger, at jeg helst bare vil være helt anonym og ikke synes, bare sitte som en flu på veggen, da. Og man kan jo tenke at gruppen med folk som faller fra er jo like variert som det, altså elever er jo en variert gruppe. Og det må man jo tenke på når man skal sette inn tiltak for å hjelpe de som er i ferd med å falle fra. Det må være tilpassede tiltak. Vi kan ikke ha ett tiltak som skal funke for alle. Ja, og når det kommer an på det digitale, så tror jeg også veldig mange kids har klart å outsmarte lærerne sine. Altså sånn, hvis du allerede ikke er så keen på å lære om ordklasser. Jeg har hørt om noen som bare tok en print screen av seg selv, som satt foran kamera, lastet opp det som en bakgrunn, og gikk og liksom bare hang, i stedet for å være i timen. Teiptrikset på norsk eksamen, der du teiper over kameraet ditt, sånn at alt blir blurry. Og så sier du til læreren at det er noe galt med kamera, men alt annet funker, lyden er der, og de ser jo at det er en silhuett der, og så kan du være så mange du bare vil på norsk muntlig eksamen. Ikke sant? Så det er jo lurt, men det er jo dumt i lengden da, for det går jo ut ved læringen. Det går ut ved læringen, og det er jo selvfølgelig ikke det man ønsker, at, men jeg tror altså, barn er kreative, det vil alltid være situasjoner, men vi får jo bare være gode på å støtte under de gode avgjørelsene som mange barn også har tatt da, i den perioden som har vært. Og hvor flinke de har vært til å møte opp på den undervisningen, da, selv om du, altså, det er jo ikke så, hvis du bor i et hjem da, med ganske mange andre som sitter på hjemmekontor, og du skal liksom reise deg opp fra sengen og inn foran stuebordet, hvor det sitter en annen som også har undervisning, og en far som har Skype-call, liksom, det har jo vært krevende. Ja, ja, absolutt. Men når det kommer til dette med frafall, hvorfor tror du at så mange faller fra? Eller så mange, som du sier, det er på vei ned, men hvorfor faller folk fra? Som vi pratet om, så tror jeg det er veldig individuelt, og det er et veldig komplekst problem. De elevene som gjerne kommer til oss, er jo gjerne elever som har opplevd at de ikke mestrer i klasserommet, og så ender de opp med å bygge opp en tro om at de aldri kommer til å mestre. Og den første liksom, steget hvor det går galt, det kan jo være alt mulig. Det kan være at du har vært syk, var ikke på skolen, du forelsket deg og satt og så ut av vinduet og tenkte på noe helt annet i en måned. Og så når du kom tilbake, så var plutselig det som skjedde i klasserommet, det var helt gresk for deg, ikke sant? Lærerne har gått videre, de snakker om et tema du ikke skjønner, så bestemmer du da for at dette er et tema som jeg egentlig ikke kan, oi, dette er et fag jeg ikke kan, og så etablerer det seg en sånn tankesett da, som er veldig, veldig destruktivt. Og heldigvis da, så er jo ikke det noe som er vanskelig å gjøre noe med. Det er jo, du kan ha feilet så utrolig mange ganger, men så mestrer du en gang, og så er den selvtilliten tilbake.
Og det er det vi jobber med når elever kommer til oss som typ har mistet motivasjonen for å jobbe med skolefag, er at de skal oppleve at de mestrer, de skal bygge en selvtillit, sånn at neste gang de faktisk har et problem på skolen, da, så har de en selvtillit inni seg som gjør at de kommer over det problemet og vet at de er gode, og de klarer faktisk å mestre, sånn at det her kommer til å løse seg ved å for eksempel trekke på det miljøet man har, eller ha en personlig lærer som er støttespiller hos oss. Da. Mm. Mestring er en superviktig ressurs i livet, og spesielt i barndom og ungdomstiden, for å vite at du kan mestre stressende situasjoner, og du kan klare ting du ikke kunne i det hele tatt i utgangspunktet. Så det å gå miste om sånne mestringssituasjoner kan jo ikke være bra. Nei, jeg tror, men det er jo noe som vil skje med alle, og da er det bare viktig at vi står klar til å bidra, sånn at vi får satt folk tilbake, og ja, litt som vi pratet om tidligere, så er det jo det er jo sånn at det å starte på videregående, det er en test som nesten alle blir utsatt for, og hvis du ikke mestrer den testen, da, så er det så vanskelig å gå videre på neste ting, og det ser vi jo på statistikken nå. Da havner du fort inn i NAV-systemet eller inn i andre systemer som vi ikke ønsker at man skal havne opp i, da. Så det er så viktig å oppleve den mestringen. Og et forslag som har kommet der som er ganske kult, er jo kunnskapsministeren, som nå har jobbet med dette en god stund. Hun har lagt fram et forslag nå om at man skal ha en fullføringsrett på videregående skole. Ja. Fordi nå så har man ikke en fullføringsrett. Altså, du har bare rett på å gå der i 5 år, men du har ikke noe rett på å fullføre. Og jeg mener at hvis du skal gi barn og unge en test på måte som videregående kan være, så må vi sørge for at de står den testen, og at de får den selvtilliten, og at de tar den med seg ut i samfunnet vårt, og både for deres egen del, men også for våre alle del, da, at de er med og bidrar. Ja, for hva er konsekvensene hvis man dropper ut, da? Hvis man ikke fullfører? Det er jo heldigvis mange det går bra med. Det er jo ikke sånn at man må fullføre en videregående utdannelse, men det er jo veldig mye viktig kunnskap der som man kan bygge på og ta studier på og sånn. Men så er det dessverre sånn at det er veldig mange som havner inn i andre støttesystemer som vi har mange av i Norge. Og kostnadene her er enorme. Det koster veldig mye mer enn vi bruker i så å si alle andre ledd. Så hvis vi hadde løst det her, så hadde vi jo både spart mye penger, men vi hadde også gjort livene til veldig mange nordmenn bedre. Og det tror jeg det er det viktigste. Ja, det har jo enorme kostnader på individnivå også. Og det å, som du sier da, videregående kan være en stor test, og det å føle at du feilet den testen, det koster ganske mye. Og da skal det ikke være sånn at systemet jobber imot, sånn som det er nå, at hvis du har gått på videregående i 5 år og ikke får det til, så var det ikke din mulighet, på en måte, da. Sånn kan det ikke være. Nei. Så er det jo det der, og det er jo så mange som feiler før det, og ofte så er det jo, det er jo veldig få barn som det er noe problemer med. Det er jo vi rundt som ødelegger for dem, og det er jo det som er så trist, som vi ser sånne caser som kommer til oss, hvor en voksen har klart å si til et barn på ungdomsskolen at du er ikke god nok til å være med på nasjonale prøver, for du vil dra ned snitt i klassen. Herregud. Det er jo det gjør jo ikke den eleven noe bedre. Og heldigvis da, så går det an å rette opp i det, men det er på en måte vi som ødelegger, og da får vi heller være til stede og sørge for at det ikke skjer, da. Sånn at de slipper å feile tidlig, og kommer seg gjennom og sitter igjen med en selvtillit, som vi pratet om i sted. Ja, hvordan har det gått med de som ikke fikk være med på nasjonale prøver? Det gikk ikke så bra en stund. Når den eleven kom til oss, så var eleven plassert på spesialungdomsskole. Jeg tror det er ca. 10% av elevene fra den skolen som kommer seg til videregående skole. Og familien var jo veldig fortvilet, fordi de opplevde at det hadde etablert seg en kultur om at det var en elev som hadde utfordringer, men at det ble seg en kultur rundt eleven om at eleven ikke skulle gå på videregående skole. Men de visste jo at dette var en elev, altså de kjente jo sitt barn, de visste at det var kompetanse der, og at det bare var nødvendig for eleven å bli sett. Og det var det vi jobbet med, at bygge opp mestringsfølelsen, bygge opp motivasjonen, vise eleven at han hadde kapasitet, han hadde noe å gå på, selv om han hadde andre utfordringer. Og det endte til slutt med at han kom seg inn på videregående skole, og er nå på vei til å fullføre, på sitt tredje år,
som vi er veldig stolte av. Og gleder oss til å se hvordan det går på muntlig eksamen, som er liksom den neste store terskelen nå. Men med tanke på alle de utfordringene vi har løst underveis, da, så er jeg helt sikker på at det kommer til å gå kjempebra. Mm. Den eleven har jo en enorm verktøykasse. Det vil jeg absolutt si. Og også det å da ha vært så langt nede, og kunne komme seg opp til der nå, tror jeg gjør at han kan komme seg over enhver utfordring han måtte ha, ha resten av livet. Mm. Mm. Absolutt. Vi hører jo om flere elever som opplever å bli tatt ut av klassen fordi de ikke er på riktig nivå eller godt nok nivå. Jeg mener jo at det er å legge ansvar over på eleven. At du må bli god nok så du kan få være med de andre. Men det er jo helt klart ikke der ansvaret ligger. Vi må jo hjelpe barn med å skape mestringssituasjoner og møte dem på deres nivå. Men det kan jo forstå at det er utfordrende når man skal gjøre det for 28 eller 30 stykker hver dag. Det som vi pratet om i sted, det er jo så mange lærere som gjør en dritgod jobb, de strekker seg kjempelangt for elevene, men systemet vi har, det er som det er. Det er et klasserom der vi må undervise for et gjennomsnitt, og det å bli tatt ut av det er veldig stigmatiserende. Og det er derfor vi ønsker at elever som kommer til oss ikke blir tatt ut av klasserommet. De blir heller fulgt opp etter skolen når de har kommet seg hjem og er i trygge rammer. Så følger vi dem og sørger for at de kommer tilbake til klasserommet og er med og bidrar der og ikke føler på den utenforskapen da, som kan oppstå. Det fine med det, som vi synes er veldig flott, er at vi får god tilbakemelding fra læreren også. Fordi en elev som kommer med en selvtillit i klassen, og som faktisk har lært seg det de ikke fikk med seg forrige time utenom skolen, de kommer jo tilbake med å være et bidrag i klasserommet, kontra å være en som utagerer. Og da skaper vi også klasserom som er litt bedre for den personen vi snakket om i sted, som trenger at det er litt rolig, at du får tid til å konsentrere deg, og at du liksom ikke flyr ting mellom veggene mens du sitter og prøver å forstå matematikk. Mm. Vi var jo litt inne på det i sted, men vi snakket jo litt om konsekvenser, og så lurer jeg litt på hvordan vi kan løse det. Dette med frafall. Det store frafallsproblemet. Ja. Nei, så vi i Learnic, vi tror jo på det at vi må se elevene tidlig, kartlegge hva slags utfordringer de har, og lage tilrettelagte læringsopplegg for dem. For noen så er det mest en gang, og for andre så er det 10. Og så tror vi jo på at det er viktig å benytte de mulighetene som kommer fremover. For eksempel nå så har jo koding eller programmering blitt en del av pensum på skolen. Det er mest synlig kanskje for mange i mattefaget. Og i mattefag er jo på en måte noe som mange blir presentert, altså det blir presentert for mange som en sånn negativ, trist greie, som du ikke kommer til å få til. Jeg husker i hvert fall det at noen var sånn, åh, det er bare glede deg til matte, det blir så vanskelig. Og det er sånn, det er jo så dumt, fordi det bare ødelegger jo hele opplevelsen. Og nå har vi muligheten til å gi de som har hatt den opplevelsen en super positiv opplevelse med matte. I matte skal man lære seg programmering. Det er å forstå og påvirke hvordan datamaskiner gjør ting. Datamaskinene er i snart alt rundt oss, og de er kjempeviktige når vi for eksempel spiller spill og gamer. Og den muligheten da til å for eksempel bygge sitt eget spill, eller å forstå hvordan du påvirker en datamaskin, det er jo en herlig måte både å lære matematikk og lære programmering. Så benytte de mulighetene som er der, og tilpasse da sånn at elever som kanskje synes det er litt vanskelig å lære matte og gange tabellen på et ark, skal på en annen arena for de. Mm. Jeg tenker det er et veldig fint tips til foreldre, å tenke litt på hvordan man snakker om skolen, og læring og ulike fag. Det er helt lov å ha preferanser, men man skal kanskje ikke legge de videre på barna sine, for de må jo få erfare det selv. Matte kan jo være kjempegøy, og det kan være frustrerende, men det trenger ikke å være en utelukkende negativ ting for det. Nå har vi jo vært inn i en vanskelig tid. Det er mange som har gjort mange feil, og jeg er helt enig med deg. Vi må jo fremprate alt som barn er i nærheten, som er en positiv ting. Og selv om det er utfordringer der, så skal vi voksne ta tak i det. Men for barnas del så må vi jo prate flott og heller dra frem alle de mulighetene som er på skolen, som er ved å lære seg programmering eller andre ting. Mm. Når vi snakker om løsninger på frafall, så sier jo Utdanningsforbundet litt det samme som oss, at vi må ha tett oppfølging på barna fra ganske tidlig av. Og det er det også en rekke psykologer som er enige. Vi må ha tett oppfølging, vi må ha trygge rammer for læring. Og der har jo skolen en gyllen mulighet til å skape det for barna, det stedet der de er hver eneste dag. Men også det å ha en tidlig innsats i form av gode rådgivningstjenester, skolehelsetjenesten, det må være
trygge voksenpersoner til stede. Mm. Noen å snakke med. Og det, altså, psykisk uhelse er jo en risikofaktor for frafall. Og vi ser at flere av de som er i risiko eller har falt fra, har dårligere helse enn de som fullfører. Mm. Det er jo også noe vi må ta hensyn til og jobbe med. Ja, og så tror jeg kanskje at det er fint å presentere for barn og unge hva du kan gjøre etter videregående. Hvis du har det grunnleggende på plass, nå er ikke videregående en del av grunnskolen, men det er egentlig en del av den grunnleggende opplæringen du trenger for å bygge videre i andre, ja, universitet eller høyskole. Og det jeg har merket er at når vi snakker om koding med barna og sier at ja, men hvis du lærer deg koding, så kan du faktisk bli spillutvikler. Du kan ha en karriere innenfor dette, eller hvis du lærer deg algoritmer, så kan du være med å bygge raketter. Altså sånn, de tingene som de faktisk er keen på å gjøre, da. Så tror jeg kanskje skolen er litt for dårlig til å faktisk forklare at dette bruker vi for at dette kan du bruke videre. Altså sånn, slik får du brukt dette i virkeligheten. Det tror jeg vi må bli mye, mye flinkere på. Mm. Jeg er helt enig med deg. Det er jo å forstå poenget med hvorfor lærer jeg dette? Hva kan jeg bruke det til? Og det å bygge den broen da, med hvorfor vi sitter og pugger på disse gangestykkene. Det tror jeg er helt enig med deg. Veldig viktig. Sånn at du faktisk ser hva du kan bruke det til. Det opplever jeg fortsatt i forelesninger, og når vi har besøk av psykologer eller fagpersoner, at det er et spørsmål som går igjen. Hva fra studiet føler du at du har fått mest bruk for? Hva kommer vi til å bruke disse tingene til? Og dette pensumet, disse teoriene. Vi er alltid interessert i å finne ut av hvorfor lærer vi ting, hva er målet? Så det å få en målrettet arbeid også i skolen, tror jeg er viktig. Sett mål, tør å sette deg et mål, og ikke bare målsetninger som er en sånn lang, uforstående setning som læreren har fått fra utdanningsdirektoratet. Mm. Det har ikke vi noe forhold til som barn og unge. Gi barna realistiske, praktiske mål og premier, belønning i form av mestringsfølelse. Ikke sant? Og man kan ha andre fysiske premier også, liksom. Altså, det er jo mange av de foreldrene som kommer til oss som er fortvilet, fordi poden sitter jo bare og spiller dataspill fremfor å jobbe med matte, og det skjønner jeg godt at de gjør. Altså, du har, hvis du åpner en mattebok da, altså, prøver å forstå, og du ikke har noen forberedelse, herregud, for en vanskelig måte å ta inn kunnskap på. Mm. Og så kan du heller sette deg ned og spille et dataspill hvor alt er lagt til rette for at du skal mestre fra første sekund, og du bare mestrer hele veien. Og selv om du taper i spillet, så føler du at du mestrer. Da er det ikke rart at du velger dataspillet i stedet for. Mm. Men heldigvis for disse foreldrene, så ser vi jo at ved at de da involverer seg mer i hva barna faktisk driver med, forstår hva som foregår i spillet, og tar mer del i det, så kan man så kan vi snu den trenden da, til at det ikke nødvendigvis bare er foreldre som sitter et sted med et problem og barn som sitter et sted, men at man gjør noe sammen. Man kan kanskje da lære seg å kode sammen, fordi det er veldig få foreldre som også kan kode. Og så kan man lage premier, enten i at man får premier i spillet. Jeg tror nok det er mange foreldre som har opplevd at det er barn som master etter bankkort fordi de skal ha nye skins et eller annet sted. Mm. Og det er jo en perfekt premie for å ha lykkes med for eksempel noe på skolen, eller ikke engang lykkes, bare stått på og gjort sitt beste. Mm. Nå er vi litt inne på det med altså, foreldre- og barnekontakten der. Hvordan tenker du at foreldre burde forholde seg til frafall? Si det er barn som går på barneskolen eller ungdomsskolen. Hvilken innstilling burde de ha til frafall allerede nå? Jeg tenker at det viktigste er jo at foreldre fortsetter med det vi ser at veldig mange gode på, da, er til stede for barna sine, ser dem og lytter til dem når de prater om utfordringene sine. Hvis du har havnet i en situasjon da, hvor du har fått bedre innsikt i hvordan du faktisk går med barna dine, så kapitaliser på det. Og så hvis du oppdager at det er et problem, så prøv å skape dialog rundt det, og sørg for at kanskje du får brutt opp problemet litt mindre biter, som at man kan få litt mestringsfølelse her og der, og komme seg over det. Eller snakk med noen andre foreldre da, eller sånn som oss som er i mellomsjiktet. Vi er jo da unge engasjerte studenter som på en måte ikke har barn enda, men som det er ikke så lenge siden vi var barn selv, og prate med oss på de utfordringene som oppstår, og så kommer vi gjerne med noen tips eller innspill på hvordan man kan gå fram. Siste tanker rundt dette med frafall.
Vi snakket jo innledningsvis om noen eksempler. Til oss i Learning så kommer det jo foreldre med barn i alle aldre og i alle situasjoner. Vi har innvandrere som flytter hit som ikke kan språket, som ønsker hjelp med å faktisk forstå hva barna lærer på skolen, fordi de veldig gjerne vil være engasjert, men det er vanskelig for dem. Og så har vi kategorien vi har valgt å kalle Gunnar Gamer, som er gutter, som jeg kjenner meg veldig enig i, som velger dataspill framfor matte, fordi det er et sted å flykte når realfag blir vanskelig. Og så har vi mange som kommer til oss med elever som jobber, altså de jobber så hardt, men de får det ikke til, da. Og noe så frustrerende å sitte og se på et barn som virkelig gjerne og ikke mestrer. Og da er det jo ofte bare det at man har tatt noen omveier som vi fort kan lage til snarvær i stedet for, og få på plass mestringen, og, men også få de til å se det at de er jo allerede dritgode på det de gjør, og de burde være fornøyd med det nivået de leverer på. Om det er jo det, de elevene som er hos dere? Ja, de elevene som er hos oss, altså når jeg sier hos oss, vi er jo... Jeg jobber i en avdeling som heter Code & Go i Learnlink, som lærer barn koding. Så det brenner jeg veldig for, da, å prøve å tenne denne gnisten. Og det er en blandet gruppe av de som ikke har noe sted å høre til. Altså de som har interesser, vil lage spill med koding, og bruker blant annet Scratch og Roblox. Og det er da de som kanskje ikke passer inn på fotballskole eller dansing eller ja, pianotimer på en måte. De har en stor interesse for gaming, og det å tilrettelegge for de og lage en arena der de virkelig kan blomstre og samtidig lære masse matte som en del av en kamuflert læring, det er jo gull. Og vi ser at vi har disse ukeskursene i løpet av sommerferiene, vi ser at de barna bare blomstrer, og plutselig så kan de. Altså, de har matte på 8. klassenivå, og så er de 10 år gamle. Det er ganske imponerende. Ja, fordi vi har laget dette innholdet, og så har vi sett at når man lager fagfornyelsen, for eksempel, da. Jeg har veldig mange tanker rundt dette her, så det kan gå til at det må bli en egen podcast-episode, men man har laget en fagfornyelse der koding skal inn i mattefaget. Allerede der så er det litt sånn, ok, greit, lykke til. Men de matteoppgavene som er der, som en del av den algoritmiske tenkingen, de undervurderer barna helt ekstremt. Så det vi lærer kids i dag, er det pensumet de skal få på skolen i 7. klasse, mens de går i 2., 3., 4. klasse. Og de får det jo til. Det er bare at de voksne tenker, nei, ja, vet ikke helt. Men barn er jo, det er svamper, de trekker bare til seg masse, masse kunnskap. Så det, man blir jo litt frustrert når man ser at de fortsatt drar i disse blokkene og går i 7. klasse og tenker, å fy faen, koding, beklager, koding er dritkjedelig. Og det er bare fordi det ikke er tilpasset deres nivå. Så det ser vi veldig, veldig mye av. Og så ser vi også de som... Jeg har for eksempel en gruppe med 3 gutter som startet i Code & Go for 2 år siden, kanskje. Ja, det har jo skjedd veldig mye med de på disse 2 årene, men da var de var 10 år gamle, 3 stykker, og kom inn og sa, vi skal bli spillutviklere. Om 5 år så skal vi ha en bedrift. De hadde allerede liksom fordelt seg mellom disse rollene. Det var en designer, en som var sånn kreativ, fri sjel, som skulle liksom være deres leder, og så var det en som var helt into den kodebiten, da. Og de hadde liksom allerede tenkt hvilke spill de skulle lage. Det var bare sånn, gi meg den kunnskapen, så jeg bare kan, vi skal bare gjøre det. Du må bare fortelle meg hvordan. Og det er også veldig gøy, selvfølgelig. Og de er med på kurs, ja, hver gang vi har kurs, da. Og skal sikkert bli spillutviklere. Det tviler jeg ikke på. Men veldig morsom form for læring. Engasjerende og praktisk. Det er jo noe annet enn man kanskje møter på skolen. Men igjen, ikke noe som passer for alle. Det er vel litt der utfordringen ligger, at så vanskelig å lage et opplegg som skal passe for alle,
og som alle skal føle mestring fra og ha det gøy med, det går vel nesten ikke? Nei, det er jo en utfordring. Ja. Og sånn sett er vi bortskjemte, for vi får jo ofte lov til å på en måte, vi ser jo, setter oss ned med hver enkelt elev og kartlegger hva som egentlig er utfordringen, og skreddersydd opplegget, enten om det er kontinuerlig oppfølging fra oss, eller om det er bare et spennende program i koding, der hvor man lærer seg både matte og koding samtidig. Men jeg mener jo at barn fortjener det, at de fortjener at hver enkelt blir sett, at de blir sett på hva de er gode på, hvilke evner de burde bygge videre på, og at de også lærer seg teknikker på hvordan de skal klare det de ikke er så gode på. For det er jo sånn vi er forskjellige, og vi har forskjellige kunnskaper, men vi fortjener alle sammen å føle på den mestringsfølelsen, da, den tryggheten, sånn at vi tar det med oss videre. Personlig så har jeg jo også følt på å ikke mestre. Jeg husker jeg hadde 2 i standpunkt og 6 på eksamen. Det er en ganske sånn bratt kurve å gå inn i, og vitnemålet mitt var jo jojo da, på hva i fag jeg klarte å vise at hva kompetansen min var, og at jeg hadde kapasitet da. Men de individene som klarte å dra den, eller vise min kapasitet, det var jo det som gjorde at jeg klarte å bygge videre på det da. Men jeg tror også det var viktig for meg i det arbeidet jeg gjør nå, å faktisk vite hvordan det er å ikke mestre i det hele tatt, å sitte der og tenke at, vet du, dette her, dette løser jeg ikke på et eller annet vis. Og så var det jo den deilige følelsen av å skjønne, vet du hva, jeg har kapasitet, jeg har evne, og det er mulig for meg også å få til de tingene jeg vil, men det kan hende at jeg noen steder må jobbe litt hardere enn andre. Vi snakker jo en del om å lære på sin måte, at det er 1000 måter å lære noe på, og læringsmetoder og veier til rom. Og det gjelder kanskje for denne gruppen med de som faller fra også, at det handler litt om å finne sin måte å lære på. Finne hva man blir engasjert av, og hva som får deg i gang. Og litt med tanke på, det har vært litt snakk om skolevegring også, som er litt for de yngre. Før man snakker om frafall, så kan man snakke om skolevegring, at det er vanskelig å komme seg på skolen, og ja, at man har vanskelige følelser i forbindelse med skolen. Og det er også en sammensatt gruppe, der det er mange som ikke opplever at de får nok utfordringer, og ikke opplever at skolen er et trygt rom. Og hvor viktig det er å få inn tilrettelegging for den gruppen også, da. Ja, absolutt. Det er jo et tydelig bilde av hvor tidlig disse problemene starter, og hvilke konsekvenser de får. Som du nevnte i sted, så er det jo også dessverre sånn at det korrelerer jo at hvis du ikke har det bra, så gjør du det ikke godt på skolen, og det er psykiske problemer er overrepresentert i statistikken om de som faller fra, og da er det jo, ja, som vi har pratet om, viktig at de får altså bli sett da, på de problemene, at vi tar det alvorlig. Og det vet du litt om også, Emma, altså hvor store utfordringer vi har når det kommer til psykisk helse blant unge, og det har vært litt i avisen om det siste også. Ja. På tilbudene som er der, og at de ikke egentlig er gode nok. Jeg har tenkt litt på det. Nå har vi hørt om studenter som ikke har det så bra for tiden. Så jeg kjenner at jeg lurer litt på hvordan barna har det, og de unge. Og det, vi får jo disse ungdataundersøkelsene, jeg vet ikke helt når den kommer. Ja. Men det er veldig spennende å få høre fra dem hvordan de faktisk har det. Veldig spennende at hjemmeskole passer for noen og ikke for andre, og hva gjør vi for å få med alle etter denne perioden? Det blir jo på en måte neste problem å løse da. Ja, vi har jo snakket om dugnad underveis. Når det kommer til skole, så har det har vært en dugnad, men det begynner en dugnad nå. Nå må vi følge med. Vi må være til stede, og vi må passe på at de som har, som du nevner, hatt det kjipt, eller de som ikke nødvendigvis har hatt det kjipt, men bare har mistet et halvt år, at vi får de tilbake, og at de presterer. Og heldigvis så er det jo masse bra initiativer som skal skje i sommer. Men vi må også være til stede på høsten, og det gleder vi oss til da, å være der, men vi håper at alle foreldrene der ute også orker litt til i den tiden som kommer. Jeg tror det hjelper for dem å vite at de ikke står der alene. Det er ganske mange som fokuserer på det her nå og har lyst til å løse dette. Absolutt. Det så vi også. Under første lockdown så fikk vi jo mange henvendelser fra barn som ikke fikk tak i læreren sin. Ikke sant? Det var jo forskjellig teknologisk nivå på lærerne på hva de kunne bruke av utstyr. Og for noen elever så fikk de ikke tak i læreren sin. Altså, læreren klarte ikke å kommunisere med dem. De hadde noen klasseromsøkter hvor alle var til stede, men
en-til-en-samtalene var helt borte, og da ble vår midlertidig leksechat bombardert av barn som hadde spørsmål om alt fra matte til angst. Og det kule da var jo å se hvordan studenter mobiliserte. Vi hadde jo, jeg tror vi på det meste hadde 50 studenter på en gang live hos oss som satt inne og svarte. Og det er jo da på en måte de vi kaller forbilder, som er litt kule mamma og pappa, men samtidig har politiattest og opplæring sånn at de kan møte og snakke med barn om både skoleutfordringer, men også andre vanskelige utfordringer. Mm. Og ikke minst studerer helt rå ting. Indøk på NTNU og disse, at de, ja, de er helt rå. Ja. Sånn sett er vi heldige. Vi er heldige. Det er Norge er fullt med engasjerte, ivrige studenter som ønsker å gjøre en forskjell, og de er tilgjengelige fra hvor som helst. Vi har jo samarbeidet lenge med Telia nå, som er veldig opptatt av dette med at vi kan nå folk uansett hvor de er, og det fine med det er at nå har vi et forbild tilgjengelig hvor som helst, når som helst. Hvis du sitter et eller annet sted, vi snakket med en elev, han hadde satte på skolebussen i morgen, og så kjørte til skolen som da var 1,5 timer, og når han kom nesten fram, så var det ras, så han kom ikke til skolen, så da var det å snu, og så kjøre igjen den da. Så det var hele skoledagen borte da, i å sitte på den bussen. Men hvem var det som var tilgjengelig på bussen? Jo, det var personen der på chat, og muligheten da til å få innspill på matteprøven som var i morgen. For den forsvant jo ikke. Nei. Mm. Vi har jo tenkt på en fast spalte, som vi har lyst til å spørre alle gjestene våre om, bare for å kartlegge liksom, hvordan var du som ung, på en måte. Så spørsmålet er, hvordan hadde du det på skolen? Jeg hadde det bra på skolen. Jeg var heldig, jeg hadde foreldre som var veldig til stede og fulgte meg opp på en god måte. Men samtidig husker jeg at jeg slet veldig med å finne ut egentlig hvem jeg var og hvordan jeg skulle være, og det var ikke så mange venner og sånne ting. Men det løste seg jo på en fin måte. Jeg tror den største berg-og-dalbanen for meg, tror jeg, var på videregående, hvor jeg egentlig i noen fag hadde lærere som var veldig gode til å liksom vise fram min kompetanse da, og vise at jeg hadde kapasitet, mens jeg andre fag ikke klarte det. Og vitnemålet mitt ble jo på en måte en jojo av hvor man så veldig tydelig de forskjellene, og det mest spesielle øyeblikket var nok å få 2 i standpunktkarakter i et fag, og så ende opp med å få 6 på eksamen. Og den reisen da fra å bli fortalt av læreren min at det her kan ikke du i det hele tatt, til å da sette meg ned og bestemme meg for at jeg skulle vise henne hva jeg mente av det. Og hadde veldig gode, heldigvis andre gode lærere som var villige til å støtte opp rundt meg og heide på meg, og gjorde at jeg leverte et veldig mye bedre resultat videre. Og jeg tror det har vært viktig for meg den jobben jeg gjør nå, hvor jeg hjelper elever som sliter med motivasjon og mestringsfølelse, og har kjent på det at du sitter helt bånd i bøtta, og også det å kjenne på det at du ikke vet hva læringen skal brukes til, og kunne forstå dem på det, og hjelpe dem å få litt mestring og bygge videre på det, til at de også kan komme seg til det, komme seg til mestringsfølelse og lykkes da. Det tror jeg har vært veldig viktig. Hva med dere? Emma? Ja, jeg har jo alltid vært veldig skoleglad, egentlig, og sosialt på skolen, og flink har jeg vel vært. Men jeg hadde jo også ganske mye sånn skolerelatert angst, mye matteangst. Synes på den ene siden realfag var sykt gøy, og samtidig sykt skummelt og vanskelig, og liksom egentlig ikke noe for meg, tenkte jeg da, som synes matte var vanskelig allerede i 4. klasse, og slet med gangetabellen og gråt over den og hele den greia. Men jeg har også funnet veldig mye glede i skolen og lært masse spennende ting og hadde både realfag og samfunnsfag på videregående og en kombinasjon av det. Og i ettertid, eller mange vil vel kanskje si at jeg hadde ikke noen grunn til å engste meg over skolen, for det har jo gått veldig bra. Men det var ganske reelt der og da. Så ja, en berg- og dalbane her også, som endte veldig godt og ga meg masse. Ja, men det har gjort det. Ja, denne lille frøkna her har jo gått på Steinerskolen. Neida, men nei, jeg husker at fra jeg var liten så sa jeg alltid til mamma at jeg gledet meg til å gå på skolen. Så jeg synes
egentlig skolen generelt har vært gøy, og så har det vært selvfølgelig utfordrende, men det jeg har hørt, vi, på Steinskolen så får vi det som heter vitnesbyrd. I tillegg til karakterkort så får du da en beskrivelse om deg som person, slik læreren opplever deg, også i tillegg da hvordan du gjør det i det faget. Og det som alltid har gått igjen er ordet du kan hvis du vil. Men jeg var liksom så opptatt av alt mulig annet enn skolen, så jeg angrer litt på at jeg kanskje ikke gjorde en større innsats, men jeg hadde sykt flinke lærere, og når vi snakker om sånn tilrettelagt undervisning, jeg tror kanskje Steinerskolen tenker litt sånn utenfor boksen når det kommer til de tingene da. Jeg var veldig opptatt av arrangementer og det å liksom arrangere ting fra veldig ung alder. Så jeg fikk lov til å liksom dra og gjøre det. Jeg fikk fritak fra noen fag, og de gjorde det veldig fint da, på den måten at de så at her blomstrer hun, så det må hun bare fortsette å gjøre. Og det tror jeg var veldig fint for meg, at jeg fikk prøve meg litt ut i praksis. Jeg tror nok jeg er litt mer sånn praksisperson enn sånn teori og sånn. Men vi hadde flinke lærere. Vi hadde en doktorgradsprofessor fra Genève, som var dritstreng mattelærer. Men han kunne sin greie, liksom. Jeg husker fortsatt algoritmen for hvordan bølger knekker, liksom. For han var så sykt passionate om akkurat det, da. Så det var, ja, mange gode opplevelser. Veldig kult. Vi er jo helt tydelig tre stykker som er veldig engasjerte i skole, og alt som har med det å gjøre. Ja, det har jo blitt noen timer opp igjennom. Og vi har jo vært så heldige også at vi har fått lov til å se mange andres problemstillinger også, i tillegg til våre egne. Veldig fint. Kult, LF. Jeg tror vi sier takk for denne gang. Takk til deg, TLF, for veldig mange spennende tanker. Tusen takk for at jeg fikk være med. Det er jo dessverre et trist tema, men heldigvis masse flott vi kan gjøre med det.